Riktig god dag alle sammen, som alltid, det kjempehyggelig å se deg. Hjertelig velkommen tilbake til en ny GTA 5 video. Jeg vil først og fremst si tusen hjertetakk for absolutt alle hyggelige tilbakemeldinger. Dere ekstremt generøse, så tusen hjertetakk for det. Det gir meg masse motivasjon til å fortsette med GTA 5-serien her. Og det kommer utrolig mye mer, så gleder dere. Jeg merker også det at det over 60% av dere som ikke abonnerer på kanalen, så altså husk å gjøre dem eneste gang. Jeg har til og med et mål som jeg ønsker å sette meg, og det å nå 1200 likes på videoen her. Klarer vi det, så har det vært fantastisk. Gleder dere utrolig masse til det videoet her. Nei, men halla, riktig god dag, din KO-tallerken. Nei, jeg kødda, kjoppi, beklager, det var brutalt. Har du drette, eller? Æsj, det er en nasty, altså gå, altså. Også går jeg i det, hvorfor går du i det da? Kjoppi, kom igjen da, vi skal på eventyr, kompis. Kom igjen da, jeg har liksom ingen mulighet whatsoever for å få deg til å følge meg. Jeg har lyst til å ta med på eventyr. Ta med til stranden og vise deg noen hitte babes. Nei vel, bare vær vanskelig du. Så da stiller jeg sikkert det store spørsmålet. Fredrik, har du fått tak i deg en cab? Bra. Selvfølgelig så har jeg fått tak i meg en cab. Vi er tilbake med seriøst den feteste riden som eksisterer på GTA. Jeg kødder ikke, det her er seriøst revolusjonærende. Det er liksom ingen mulighet på å liksom finne en fetere bil enn det her. Så det som jeg har tenkt i dag da, det er rett og slett å finne tak i en van. Jeg har lyst... Tendi, støtter du, eller må du ødelegge kjæra mi? Nei, lost hjulet seg nå. Så jeg har veldig lyst til å finne en van, og pimpe opp den, og se om vi kan kidnappe folk. Det høres kanskje veldig kynisk ut, men det er lovet, det er ikke kynisk. Det skal være veldig, veldig morsomt i episoden her. Oi. Run, bitch! Run! Skjer du ikke? Hva i alle dager er det her for noe? Hva kaller dere her for noe? I'm out, man. That nigga's tripping. Spis meg! Spis hjernen min! Pass deg på zombien! Den ekte zombien rett av meg, kompis! Nå går du rett av meg, zombien! Pass deg på zombien! Psyche! Ai, skikkelig hva vi finner, ja. Her har vi vanen, vet du. Altså, det er ikke mulig. Jeg tror selvsagt ikke det er mulig å pimpe opp en van, men det har i hvert fall vært veldig kult om det har vært mulig. Hvor fett hadde det vært å råne rundt med en van, da? Er det faktisk én ting i livet jeg har lyst på, så er det faktisk å ha at jeg pimpe opp en van og kjører folk igjen. Vær snill! Ja! Det går an! Yes! Jeg har lyst til å lage den beste kidnapping-skjerra som noen ganger kommer til å skje. Armor, fullt! Brakes, let's go, engine. Jeg skal seriøst være Lyne McQueen egentlig, mer eller mindre. Kan jeg bare ha den i fargen her? Kødde! Kan ikke jeg skitte i fargen på den? Den ser jo så støgg ut i fargen her, vet du, at det er helt sjukt. Ok, det ser ut som en jævla sirkusbil, eller jeg, mer er nye skrena. Men jeg regner med det fungerer ganske bra, jeg regner med det fungerer excellente. Altså, her er jo ikke bra i det hele tatt, når jeg tar meg selv i å virkelig følge meg Harry. Da er det noe gærlig, vet du. Nyhetsreporter Noravind, a.k.a. Fredrik, er på eventyr. Vi skal til Santa... Er det mulig å natt og pimpe opp dere så her, jo? Og hvorfor i alle dager er den her så lett å få tippet over, da? Vi skal tilbake. Vi skal til Santa Monica Beach. Vi skal lage reportasje om hvordan livet er nede på her på sirkus på havna. Må jeg rope det? Kjell meg døvert? Hæ? Hva sa du? Åja, ingenting, nei. Nei, nettopp. Jeg lurer på faktisk om det er mulighet å ta den her Ryan her, egentlig. Jeg tror jeg faktisk har aldri gjort før. Hvis det er mulig, da. Exit. Ja, ja. Samfunnet her er gitt med uansett, så det er drit deg. Ja, det går alt. Koster 150 kroner. Koster selv 150 kroner for å... Kødde du med drynet mitt? Whee! Nå har jeg det kjempemorsomt. Er det mer folk, eller? Det var bare jeg som gikk på. Og det gikk så fort! Jeg er jo perfekt for 80 pluss. Vent, følg med nå. Følg med på den lille fjerten der av nedbakket. Den gir så ekstremt mye fart. Den lille prompen der. Nei, det er veldig lite her som tilsvarer, og som ligner på mikrofonen, ja. Ok, selvfølgelig så går vi til damerne.
Det er selvfølgelig ikke gutta hvis du skal intervjue ham. Nei, og så går han til svarmen med en gang. Og sånn blir dere rejecta, folkens. Ok, da skal jeg spørre deg. Og så går han vekk, altså min greia. Skal vi bare ha til et intervju? Han, vet du? Jeg tror det er ingen som liker meg. Jeg kødder ikke. Hva som er greia da? Griften, eller? Har dere bæsjebleia, eller? Daven døtte sykkelsøtte, det her ser ut som tar seg ut. Altså, jeg skal bare ut, altså, det er ikke meningen at du skal være på å springe for livet her, kompis. Ok, men nå, vet du, nå holder vi det saklige, folkens, nå holder vi det subjektivt. Hei, dere to. La meg få spørre dere, hva syns dere om sirkuset som er her? Whatever, dude. Bro! Der går linja! Der går... Linja! Tror du Elvis Presley, eller? Tror du Michael Jackson bare får ha på hatt? Nei, det gjør ikke det! Ha vekk! Løp for livet! Løp nå, løp nå! Fortere! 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 Du! Oi, shit! Det var jo ikke meningen. Opps, det var heller ikke meningen. Opps, det var heller ikke meningen. Skal vi se. Det var heller ikke meningen. Nei, jeg er en forferdelig menneske. Dette går ikke bra. Fortere! Jeg kjører på her, vi skal spille fortere. Prank. Ah, ok, kanskje det var kanskje ikke prank. Jeg kjører kanskje på her. Stig fortere nå, stig fortere. Nå skal jeg rigge etter deg. Åh, det var nærme. Kan jeg åpne bak her, kanskje? Kan jeg bare sånn... Hvis jeg åpner døren bak her nå, kan jeg bare rygg på den sånn. Bare ta den med meg, bare... Kapp! Boom! Sånn, så tar jeg den, og så kjører jeg vekk med den. Men jeg må finne ut en måte på hvordan jeg åpner denne bilen her, egentlig. Eller åpner bakdørene. Skal vi se, vi kjører bare inn her, vi. Ikke mystisk helt at en van kjører bak her, nei. Nei da. Ikke i det hele tatt. Det snakker om en van, folkens. Det snakker om en van. Det er nesten seriøst før jeg slår denne van opp i lufta og bare bang rett opp og bang rett av gårde. Flygende van, det har jeg aldri sett før. Men det er bedre meg ikke langt ifra før jeg skjønte å bli første gangen i verdenshistorien, eller? Spreng opp døra. Du-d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 u
Ok, nå seriøst, nå blir det balubær. Der, ja. Og du, det var ikke dere, nei. Kom igjen da, kom igjen da. Jeg skulle bare åpne døra på ferdig, kompis! Really, nigga? Så døvde vi av dere der, kødde du. Ok, hallo alle sammen og hjertelig velkommen tilbake til en ny epoke. Et nytt kapittel i denne GTA-serien Fredrik på eventyr. I dag skal vi ta oppsøk interoptikk. For jeg tror seriøst Franklin treng brilla. Er du seriøst blind, kompis? Åh, cab. Jeg vil ha den caben der. Det var fint. Vi fikk kidnappet nå. Til vel å merke så har vi kanskje ikke en venn, men vi har med oss en kiss med skalla som ikke har hørt på høve. Slupela, let's go! Hvor skal vi ta med den her enn? Det blir bra. Du kan ta kjøren så langt unna byen som overhovedet er mulig. Du skal ta kjøren helt dit, og så får den hele gå igjen. Herregud, jeg er så ondskapsfull. Tenk deg da, og jeg var midt i byen, midt i sentrum. Og nå skal jeg ta kjøren så langt unna byen som overhovedet mulig. Jeg skal kjøre så langt nå, så jeg begynner å finne seg den heller. Skru av musikken. Ups. Kompis. Sorry, beklager. Jeg lover at jeg holdt fartsgrensa. Slutt å overdrive sånn, slutt å legge død. Slutt nå da. Slutt, kompis! Opp med deg! Slutt! Du er ikke en flink skuespiller! Å, herregud, jeg er på å pisse meg ut! Jeg kan se om jeg klarer meg til ambulansefolka! Han er her! Det er ikke bare jeg som trenger biler, det merker jeg. Jeg hadde med meg en kompis, ok? Vi skulle bare fylle bandet på biler, og så... var det en annen bil som kjørte inn i oss. Ingen gjennomtrivet forsøk. Ingen hjertekompresjon av en takk, så kan vi bare stå der og se lyset ut da. Ta bussen da.
Ja, jeg tar faktisk bokstaven til bussen. Skal vi se om vi kan plukke opp folk her da. Buss, stopp, skal vi se, vil du ikke synge eller? Kan ikke drippe med noen da. Nei, vet du, nå ser jeg en blå flekk med oppe. Det betyr det at her er en som skal på bussen. Ja! Ha det! Selvfølgelig kan jeg det. Ha det! Ja! Her har vi, vet du. Hopp i bussen da. Må jeg seriøst bære deg inn i bussen, eller? Ja, kom igjen da, hva venter du på? Hopp inn i bussen, du. Nei, glem det. Ja, bra. Jeg orker ikke. Litt snakk om jeg kommer til å hjelpe deg, og du er den bærende i bussen, altså. Det er jo ikke jeg. Kapper jeg setebeltet, og kanskje skal jeg mate deg også, kanskje? Nei, jeg skal ikke. Skjer ikke. Det er busseventyret her, så er det å spynne over hvor vi leverer oss nå. Vi er én kiss igjen. Bare én kiss som ønsker å være med. Nei, jeg orker ikke. Jeg gidder ikke. Du får kjøre bussen selv. Ta bussen selv. Jeg gidder ikke dere greier noen. Du skal ikke stikke av fra bussen. Bare ta den selv. Vær så god. Sånn, vær så god, sånn skjer. Orkitt. Så jeg fant ut til å komme til konklusjonen av det at å være bussjåfør, det er ikke et yrke som passer meg i det hele tatt. Derfor så tar jeg heller på meg yrket ved å være motorsyklist til å rett og slett kjøre Harley Davidson sykkel da. Altså, jeg er egentlig ikke fullt klar over, skal vi se. Du, jeg er egentlig ikke fullt klar over på hvorfor jeg politer etter meg. Kan du være snill og... Wow! Ok, fem nå. De kjørte ikke inn i hverandre. Kødde, det var liksom det som var planen min da. What? Ok. Dessverre, så har det så nemlig sånn at jeg er faktisk en ekspert på å kjøre motorsykkel i det spillet her. Så jeg skal gjøre den simpleste guiden på hvordan det er å komme seg vekk fra politiet i GTA. Altså, når det kommer til politiet, folkens, og spill, så er seriøst politiet det mest... Nei, de er rett og slett så ekstremt, ekstremt smart. Så hvis du ikke bytter kjøret til å gjøre spillet her, så har politiet ingen anelse om hvor i alle dager du slapp av. Du snakket av en. Jeg skjønner nå, nå satte jeg meg inn i det helikopteret her, og nå er jeg borte allerede. Så skjønner dere, eller? Skjønner dere? Åh, jeg har lyst til å bare fly der. Der da. 10 av de. Den landingen mine er finest, egentlig bedre landingen enn det her. Skal vi se, nå er jeg spent på hvor lavt kan jeg egentlig kjøre med å fly her. Wow! Oi, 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 sjekke, oi, baken her har krasjet. Eller har sunket. Kan jeg kjøre under her, tror du? Nei. Det tror jeg faktisk jeg ikke klarer. Beklager. Nei, vet dere hva? Vi tar heller å stikke over til GTA Online, altså. Jeg skal også ha den store gleden av å vise dere mitt crew og mitt klubbhus. For hvis dere blir med i Storming Gang, og så blir dere med mitt crew, så har dere muligheten faktisk til å ha deres egen klubb ut. Møt meg, game med meg, vi kan ta noe haste, vi kan kose oss. Ok, jeg skal få vise dere, det her er da klubbhuset. Det ser helt for jævlig, det ser bomba ut, beklager for det. Men i alle fall, dere har noen muligheten også til å være med i Storming Gang. Kan du skru av det rådet nå? Ok, men i alle fall, her i klubbhuset, dere har muligheten til å være med og joine det som da kalles Storming Gang. Inn på my crew her nå, så er det Storming Gang. Har vi bare en member, jeg skal oppdatere og gjøre denne klubben mye fettere. Men søk i alle fall på Storming Gang på Social Club. Find crew, Storming Gang, done. Det er nok det 1000 medlemmer, så det er masse, masse plass til absolutt alle sammen som ønsker å være med. Så kanskje drar jeg med dere på haste eller sånn på video, det har vært alt for råkult. Men i alle fall, det har vært superhyggelig å se deg joine crewet mitt. Jeg gleder meg masse til å se deg også. Gjerne ta oss med meldinger når dere er på også og hele pakka. Så kan vi ta og spille GTA sammen, det har vært kjempekoselig. Jeg digger å spille med dere som er med i stormen. Så nok en gang, jeg gleder meg naturlig masse til det. Så hvis du likte videoen, så gjerne legge en stor tommel opp til å legge ned og legge ned. Ta gjerne og abonner på kanalen min også, hvis du ikke har gjort det. Jeg vet at det er en god del av dere som ikke har abonnert på kanalen min. Det ser jeg på statistikken, så gjerne ta en liten abonner hvis du ønsker å se mer. Så snakkes vi, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ha det bra.